Det koker greit i serbisk fotball om dagen, Melina. Om det gjør, for Partisan Beograd-trener Savo Milosevic klikket fullstendig på sidelinjen på søndag. Ja, og det var i oppgjøret mot Vojvodina søndag det skjedde, og grunnen er dette. Når dommeren ikke blåser frispark i denne situasjonen, blir det rett og slett for mye for den serbiske manageren, som kaster vannflaska si mot dommeren i rent raseri. Den tidligere proffspilleren med en fin karriere i blant annet England bak seg, blir naturligvis utvist, og på vei ut av stadion driller han i stykker en mikrofon i sinne. På dette tidspunktet i kampen leder Partisan 2-1 og har ganske grei kontroll. Men som om ikke det var nok hodemist fra før i denne kampen, på overtid slipper Beograd-klubben inn to mål og taper kampen 3-2. Ja, helt sinnssykt. Og nå spekuleres de i hvilken straff Milosevic vil få. Det kan ha vært serberens siste kamp som hovedtrener for Partisan.